brøkregning. Sum av brøkka. Når vi skal summere to brøkka som har samme navner, altså lik I kjelleren, så kan vi sette den B-en på en fellesnevner og bare summere telleren. La oss ta et eksempel. 4 delt på 7 pluss 11 delt på 7, det lik. Da den 7-en her den samme, så vi kan sette den under sånn. Og 4 pluss 11, det lik 15 sjuedeler. Et eksempel til. 2 delt på 3 pluss 4 delt på 3 lik. Her vi I mål I den forstand at vi har fellesnevner 3. 2 pluss 4, som det samme som 6 delt på 3. Og det jo 2 ganger 3 delt på 3. Og det 2. Et litt mer komplisert eksempel. 5 sjettedeler minus en halv pluss 3 fjerdedeler. Her det ikke noen fellesnevner, dersom må vi prøve å få det. Og det har litt med trening og erfaring å gjøre, og hvis vi bruker litt stirremetoden og stirrer litt hardt på den der, så ser vi at 6, 2 og 4, det går opp I 12. Med andre ord, hvis vi ganger den med 2, og da altså den med 2, og vi skal ha 12 her, sa vi, og da den med 6, og den med 6, og vi skal ha 12 her som sagt, og da den med 3, og den med 3, så ser vi at det her blir 10 tolvdeler minus 6 tolvdeler pluss 9 tolvdeler. Og da har vi en fellesnevner som 12, og det blir 10 minus 6 pluss 9, og det det samme som 13 tolvdeler.